måte, ok. Nå holder jeg på å miste det, altså. Det er desember, typen 19. Jeg er så fettelig. Jeg tror ikke dere skjønner. Har sjukt masse å gjøre. Vet ikke hvor jeg skal begynne en gang. Sier jeg egentlig ikke for meg at jeg går. But I have to stay positive. Ja, klokka er nesten 9 på kvelden nå. Jeg tror jeg filmet 2 klipper i går. Et fra morgenen i dag, når jeg var tom for mat igjen. Hei alle sammen, da må jeg på butikken. Måtte på butikken klokka 8, liksom. Og så er det klipp forresten når jeg spiste vinepølse til middag. Nå har jeg nettopp laget meg middag. Altså, det er tøffe. Det er, ja, det er greit. Nå er det juleferie om 2 dager, så det er bare å stå i der. Herlig. Og det var den dagen! Nei, jeg har jo vært på skolen hele dag. Jeg er så forbannet dritt. Satanslei. Jeg vet at det bare er 2 dager igjen, så jeg bare må sette inn det siste støtet. Men det siste støtet er ikke der! Tidligere i dag så googlet jeg, kan hjernen bli full? Liksom full av informasjon, at det ikke blir plass til mer? Jeg var helt sikker på at svaret var ja. Svaret var nei. Så det var en liten fun fact her da. Altså herregud, jeg blir så rar når jeg er sliten. Get a grip, girl! Ja, det er 19. desember. Det er... Da er vi til juleferie, den 21. så gasser jeg mot Trondheim og ser ikke tilbake. Da er jeg så ferdig med det her. Og da skal jeg hjem. Men jeg har sjukt masse jeg må gjøre for da. Jeg skjønner bare ikke hvor ting skal gå. Og da bare sitter jeg her og ser på TikTok. Ok, så jeg har masse jobb jeg må gjøre. Det er første greia. Så det bør jeg egentlig bare satt med noe å gjøre. Hvorfor gjør jeg ikke det? Nummer 2, det er jo den eksamen da. Den dritt eksamen da på torsdag. Jeg kan ingenting. Onsdag har jeg den. Kan ingenting. Jeg bryr meg ikke lenger engang. Og så det er så ille følelse å gå inn på eksamen og bare ha null peiling, og du sitter der og bare... Ja, jeg har liksom ingenting å stille, men jeg hater den følelsen. Og så må jeg også, takk, å komme hjem til jul. Og liksom gå ut med all søppel og liksom gjøre leiligheten klar for å avreise. Så ja, jeg har jo cirka da 36 timer på meg for å få alt gjort. Og det eneste som er i hodet mitt nå er at jeg har lyst til å dra på Storosenteret og kjøpe julegaver. Håper ikke dette blir en klagert start på Vlogmas. Jeg vet at det ikke er synd på meg. Jeg vet at det har det veldig bra. Jeg bare ser litt mørkt på ting akkurat nå. Men det må da være lov, håper jeg. Så jeg tror jeg skal sette meg nå og jobbe litt. Og så må jeg dra på Storo. Og så må jeg begynne å pakke. Og så den eksamen, den får jeg ta i morgen. Så heng med, folkens! This is going to be a great day. Men det som er skikkelig bra er at i løpet av videoen her, så er jeg, da får jeg ferie. Så da blir det endelig julestemning. Det blir krasjkurs julestemning på 3 dager før jul. Heng med, nå så skal jeg sette meg opp, og så blir det shopping. Det blir det. Ja. Ja. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Da, vet dere, er det 20. desember. I morgen så får jeg juleferie. Og jeg gleder meg så masse. Det vet dere, det har jeg snakket om hele bloggen min, så jeg trenger på å si det, men peace out. I morgen handler det bare om å møte opp. Og så er det bra nok. Ja, nå er klokka 7 på kvelden. Jeg har vært på skolen i dag, ellers gjort litt jobb. Og så litt vinepølse middag i dag også. Og ja, nå bare satte meg ned litt, fikk en pust i bakken, drikk litt julebrus, trønde julebrus, så fikk jeg julekalenderen. For det jeg egentlig holder på nå, det er at jeg driver å pakke. For det første synes jeg alltid er litt krevende å dra fra et hus som siste person. Altså, det slår vel varmekabler og trekker ut kontakter. Rydder det kjøleskap, går det med søppel og sånn. Not my favorite activity. Og nå har jeg også så sjukt masse å pakke. Som dere ser litt her, jeg har begynt. Jeg pakket litt klær der, aner ikke om det nok, men jeg bryr meg egentlig ikke. Og her har jeg litt sånn diverse resten av julekalenderen min. Her har jeg masse forskjellige poser og bagger med litt gaver og sånn. Og ja, altså toalettsaker, det får jeg nesten ta i morgen. Men det som er greia er at jeg skal kjøre hjem i morgen med kompisen min, Sondre. Og vi skal dra rett etter eksamen min i morgen. Klokka 2:00, da er jeg rett hjem. Så jeg er nødt til å pakke i dag, og så kjøre opp til han og levere bagasjen min, sånn at alt er gjort klart i dag. Ja, glemmer jo sikkert halvparten jeg skal ha med, men det får nesten bare være sånn. I just wanna go home! Det er litt sånn stresspakking her nå. Ja, dere vet. Men så tenkte jeg, i morgen så skjer det. I morgen drar jeg endelig hjem til jul. Og også det. Det gleder jeg meg skikkelig masse til. Så... Så ja, det er det som skjer nå. Jeg pakker, og så må jeg ut og måke bil og sånn da. Og så frakter jeg meg all bagasjen her ut, og så leverer den til Sondre. Så yes, det er bare å jobbe på!
But the difference this time is that ever since July I've been happier than I. Ok, alle sammen. Så her er Lena fra Framtida. Jeg hopper inn her for å fortelle dere om Desenio sitt vintersalg som pågår akkurat nå. Altså, jeg jobbet sammen med Desenio så lenge nå. Jeg så tilbake, og den første videoen jeg laget sammen med dem, det var for 5 år siden. Jeg er virkelig super, super fan. Og jeg hadde egentlig bestilt meg nye bilder som jeg skulle vise dere i dag, men de rakk ikke å komme frem før jeg dro på juleferie. Så i stedet for å vise dere noen nye bilder, så tenkte jeg kunne sette inn litt klipp for å vise dere alt utvalget Desenio her, og alt jeg har gjort opp gjennom årene. Altså, jeg forvandlet så mange plasser ved hjelp av Desenio. Det er hjem til mamma, pappa, broren min, stua, mitt egen leilighet selvfølgelig, hjem til Fredrik. Altså, jeg er superfan av Desenio og har brukt dem så lenge, og jeg synes det er så gøy å jobbe sammen med dem. Så nå er jeg på juleferie, det ser dere kanskje. Jeg har på meg ullundertøy, og jeg gikk hjem. Men jeg vil fortelle dere om Winter Sale som Desenio har pågått akkurat nå. Fordi hvis dere bruker rabattkoden min, Lena Redmo, som står på skjermen her, så får dere 45% rabatt på posters. Og i tillegg til det så gir denne koden dere også 10% rabatt på alle rammer. Så ja, den koden her er da gyldig til 4. januar. Så hvis dere trenger nye bilder, så virkelig nå tida for overslått. Og jeg valgte meg ut noen sykt fine bilder på Desenio som jeg har bestilt hjem til Oslo. Så jeg gleder meg skikkelig til å vise dere dem når jeg kommer hjem fra juleferie. Så yes, det var egentlig det jeg skulle si. Desenio har winter sale nå. Med koden min Lena Redmo så får dere 45% på posters og også 10% på alle rammer. De har så mange fine rammer. Og yes, det var det jeg skulle si. Da går vi tilbake til resten av vloggmessen. Og med juletre og Fredrik og fine pynter. Hei, jeg pynter. Fredrik er pynter. Ja, men for dere, jeg har fått juleferie. Altså, fy søren. Den dagen her, I waited forever. I dag så er det den 22. desember. Vlogget ingenting i går. Hadde siste eksamen, og så dro jeg rett fra eksamenslokalet. Ble hentet der, og så kjørte vi hjem til jul. I dag så våkna jeg opp i Trondheim igjen. Altså, nå er jeg så lykkelig. Det er skikkelig, skikkelig digg. Kom hjem hit til masse snø. Se her, det er skikkelig. Skikkelig julestemning ut, det er så hyggelig. Og så har også mamma pyntet huset fint til jul, og... Nei, det var liksom bare akkurat like magisk som jeg hadde forestilt meg over ferie. Så det her var helt fantastisk. Så kom jeg hjem sent i går, da var jeg egentlig bare her litt, og så la jeg meg. Og så i morges så spist jeg frokost her med mamma, pappa og Fredrik. Og så har mamma og pappa allerede dratt faktisk. Altså, vi skal feire jul hos bestemor og bestefar i år. Vi bruker jo vanligvis å være på hytta, men nå... Ja, i fjor og kanskje året før så har vi vært ved Lillehammer. Jeg skal egentlig ikke være i Trondheim så lenge. Jeg skal ta tog nedover til Lillehammer i morgen på livjulaften klokka 15:30. Det var egentlig bare en veldig kjapp tur hjem i Trondheim, men jeg kjente bare at jeg ville hjemme. Og her går det i høyt tempo, så det... Sånn er det, men jeg har i hvert fall juleferie, og det er så deilig. Yes, i dag har jeg tatt det ganske med ro. Jeg har sett på Julestorm på Netflix. Veldig hyggelig serie, og mamma som var på den, og den var... Veldig hyggelig, så jeg har sett på den. Og nå har jeg satt meg opp her for å pakke inn litt julegaver. Så det har ikke jeg gjort enda i år. Og jeg synes å pakke inn julegaver er så hyggelig. Så det er planen nå. Jeg har egentlig helt oversikt over hva jeg har kjøpt og hvem jeg har kjøpt og sånne ting. Så jeg må få litt oversikt over det. Før jeg skal på siste julegaveshoppinga nå etterpå. Det blir jo selvfølgelig sånn. Jeg hadde planlagt i oktober at jeg skulle gjøre alt på Black Friday og sånn. Det skjedde jo ikke. Så da må man ut 22. desember også. Men ja, Fredrik er på jobb, så han kommer hit når han er ferdig med det. Jeg tror han slutter rundt 2. Så før det så må jeg i alle fall få pakket inn hans gave, og også litt flere. Men yes, det er 22. desember, det er ferie! Og life is good. Endelig. Lille julaften. Det er 23. desember. Dagen går i ett, og plutselig så var vi her. Det er så sjukt å tenke på at i morgen er det julaften. Jeg synes det er helt sånn... Wow. Men ja, nå er klokka rundt 12. Som sagt, så er det egentlig bare masse... Åja, det går noen biler. Som jeg sa kort til dere i dag, så skal jeg dra til Lillehammer i dag. Så den turen hjem har egentlig vært masse kaos. Bare få ting gjort i dag, så har jeg pakket inn flere gaver. Fortsatt lang tid var ferdig, og så må jeg altså pakke kofferten min som jeg skal ha med meg på toget, og prøve å strukturere hva jeg skal ha med, og... Ja, så det er litt kaos. Julefreden har ikke senket seg her, for å si det sånn.
det har blitt... julaften! Woohoo! Hei, Jose! Hei! Hei, Porsche! Porsche. Er det ikke fint på Lillehammer, frøken? Jo, vi er nå på Lillehammer. Vi har dratt inn til byen. Her er både mamma og pappa fra. Så vi må i kjenstil ordne dem siste julegaven i dag. Vi gjør ferdig siste i dag. Det er familiens urutinerte på tur nå. Happy! Det er drittkalt. Det er blitt første juledag, og jeg kommer egentlig bare innom her for å avslutte og takke for Vlogmas 2022. Det har vært en rar desember med masse frem og tilbake, og det føler jeg har gjenspeilet seg litt i Vlogmasen. Jeg er ikke sånn veldig fornøyd med det jeg har produsert. Men jeg har prøvd aller beste. Jeg synes det har vært skikkelig vanskelig å balansere 6 eksamener og så få til godt innhold for dere. Det har vært litt sånn... to motstridende ting. Men jeg håper uansett at dere har likt årets vlogg mest. Det er jo i hvert fall sånn livet er. Så jeg føler i hvert fall jeg har fått vist det, så har man kanskje ikke allerede vært det beste innholdet. Og så er jo det her årets siste video. Jeg håper dere nyter romjula videre, og at dere slapper av og venter med venner. Ja, alene eller hva du liker best. Hvis jula er vanskelig, så husk at den veldig, veldig snart er ferdig. Men jeg personlig er veldig glad i jul. Jeg er jo superglad i familie. Så jeg skal få en ny tid med dem, og så har jeg også bursdag faktisk 5. juledag, 29. desember. Dagen etter det postes, så det gleder jeg meg også veldig til. Ja, ellers håper jeg bare alle får slapp av. Gi deg selv en high five for det du har klart i 2022. Og så gleder jeg meg masse til 2023 og veien videre. Tusen takk for at dere så på denne vloggen her. Jeg er utrolig glad i dere. Og så snakkes vi i min neste video som kommer neste år. Ha det bra! Takk for i år!